Dene audio arenoversetelse a Dr. Javier Palacios Telorio, Roe Pastor Forquejilá, Sambling, Janabe Shalom, Gozo y Paz y Tehuacán, Puebla, México. Den Mesianske Kijilá, Glede Ofred. Vi inviter el Daifra Ale Kadoshim, Brother, Har, Ogoim Pobor, Netsiden, www.gozoypaz.mx. Dar kan du finne forskjellige emner, audio, videoer og skriftlige tekster, som du kan laste ned, kopiere den og rette de. Vi forhandler ikke med Elohim ordet. Tema for i dag oppdage sannheten. Du kommer til oppdage sannheten i dag, etter stor sannheten. Vi skal begynne med et spørsmål. Hva den riktige navn for Israels frelser og verdens frelser? Hans navn Yahshua. Det skrives med bokstav Shin fra menorah, disse stakke. Shua betyr frelse, og hvis vi sier Yahshua, betyr at Yahweh vår frelse. Husk, det bare en Elohim. Shma Israel Adonai Eloheinu Adonai Echa. Hør Israel Adonai et, en Elohim. Ure Halel betyr lov prisning på hebraisk, og forkortelse for navn Yahshua. Yahweh, halleluja, da nevner du og jeg to hebraiske ord, halleluja, da sier vi opphøyet Yahweh, Yahshua. Vi sier ikke halleluja for Jehova og for Jesus, for det ikke riktig navn. Den riktige navn for Yahshua Hamasia hebraisk. Vi har snakket med flere kristne og vi glad i de, men vi har sagt til de at den riktige navn Yahshua. Men de svarte nei. Hans navn Jesus. De sa til meg, snakk til meg på spansk. Fordi vi i Mexico og her snakker vi spansk, ikke snakk til meg på hebraisk. Men nå, hans navn ikke Jesus, hans navn Yahshua. For eksempel, hvis en person kommer til å si at hans navn Jesus, og at du må si det på spansk, da kan du si tilbake, svar meg, vær så snill. Hva heter den tidligere USA-statsminister? Sannsynligvis kommer han til å svare Josh Bush. Vel, da kan du si tilbake, nei, snakk til meg på spansk. Hvorfor snakker du til meg på engelsk? Hvis en person strenger seg så mye for å si et navn på engelsk, russisk, kinesisk og så videre, hvorfor ikke strenger seg eller gjøre sitt beste for å uttale den ekte Israels frelse og verdens frelse? Og hans navn Yahshua, og ingen kan forandre på det. Evigvarende Yahshua sa, i mitt navn skal dere kaste ut demoner. Derfor det bare i hans navn Yahshua Hamasia. Vi har den erfaringen, pris og ære til Yahweh. Når vi gjør demoniske befrielse og uttaler den ekte navn, demonene roper og går ut i panikk, for de tåler ikke navn Yahshua. Når folk roper eller sier kom ut i Jesu navn, det kommer ikke til å skje ingenting. Og det kan ta dager eller uker. For hans navn Yahshua. Demonene tåler ikke den hellige navn, Kadosh, Yahshua. Nå, frelseren kommer fra tro. Men det tro den hebraiske ord, emunah, som betyr tro, betro og lydighet. Tre ting. Demonene tror og skjelver. Man må tro og betro på han. Man kan ikke være frelst selv om man sier at han hans herre. Man kan ikke ha Yahshua være som frelser. Vi har snakket om det i de bibelske kodene, som du kan finne den samme nettside. Mange vil bare ha Yahshua som frelser, men ikke som herre. I Paulus Saul brev til Romerne, kapitel 10, vers 9, står: For hvis du med din munn bekjenner at Yahshua Herre, Adon, og i ditt hjerte tror at Yahweh har oppreist ham fra de døde, da skal du bli frelst. Yahshua må være Herre først og deretter frelse. I brevet til Hebreerne, kapittel 5, vers 9, står: Da han nådd fullendelse, ble han opphav til evig frelse for alle den som avlyder ham. Yahshua Hamasia. Kristne samlinger leser ikke disse versene, for de vil ikke være lydige til Yahshua. Hele verden vil ikke avlyde han og holde hans bud.
inkluder Kristendom. Nu må gå ut fra Misraim, Egypt og Roma og tro på Israels Elohim, verdens frelser. Nå, hvordan kan vi bevise at en person elsker Yahshua HaMashiach? I Johannes kapitel 14, vers 15 står: Dersom dere elsker meg, holder dere mine bud. Og en av hans bud er sabbaten, og kristne har endret dagen til søndag, og de tror at de har det rett. Det er den syvende dagen, fordi Elohim skapte himmelen og jord i seks dager, og den syvende dagen hvilte han i sabbaten. Nå, hva er riktig tilbedelsesdag? Den sier Elohim selv. I 2. Mosebok, kapittel 7, vers 8, Shemot står: Husk sabbaten, for Yahweh din Elohim, da skal du ikke gjøre noen arbeid, varken slaven eller slavekvinnen din, varken buskapen din eller innflyttere som bor i byene dine. For på seks dager laget Herren himmel og jord, havet og alt som svømmer i den. Men den sjuende dagen hvilte han. Derfor velsignet Yahweh sabbatsdagen og helliget den. Den dagen er kadosh, hellig, og ingen kan forandre det. Mange sier at apostlene var samlet den første dagen i uken. Derfor er den dagen i det nye testamentet, men ordet testamentet har blitt tolket feil, ifølge Bibelen, Tanakh. Apostlene, gjerninger, kapittel 20. Der Talmidin og Saliahim var samlet den første dagen, en vi skal se på det med hebraiske øyne. Apostlene, gjerninger, kapittel 20, vers 7. Den første dagen i uken var vi samlet for å bryte brødet. Saul, ikke Paulus, er den riktige navn. Saul talte til dem, og han holdt på helt til midnatt, siden han skulle reise neste dag. Da sier de kristne: Se, det er den første dagen i uken, og de sier til oss som messianske: Dere har ikke rett. Nei, jeg må si at det er kristendommen som ikke har rett. For vår evigvarende far foregår sabbaten fra kvelden til kvelden, ikke ifølge gregoriansk kalender eller romatiden, fra tolv til tolv. Yahweh måler ikke tiden. Han følger sitt ord. Sabbaten begynner når solen har gått ned, klokken 16 fra fredag til klokken 16 lørdag. Du kan finne den riktige rekkefølge. Sidur a Moadin, høytider, inkluder sabbaten som er den første høytiden. I 3. Mosebok, kapittel 23, der kan du finne alt som vi gjør i sabbaten. Vi blir samlet fra fredag til lørdag i forskjellige samlinger i Torah og den nye pakten, Brit Hadashah. Hvordan kan vi bevise det? Apostelen, gjerninger, kapittel 20, vers 7, sier: Den første dagen i uken var vi samlet for å bryte brødet. Saul talte til den, og han holdt på helt til midnatt, siden han skulle reise neste dag, og der var mange lamper. Men hvorfor var det mange lamper der? For det var natt, den første dagen i uke. Nå skal vi gå over sitt første Mosebok, kapittel 1, vers 4. Bereshit, 1. Mosebok, kapittel 1, vers 4. Elohim så at lyset var godt, og Elohim skilte lyset fra mørket. Elohim kalte lyset dag, og mørket kalte han natt. Og det ble kveld, og det ble morgen, andre dag. Eksempel, vers 13. Og det ble kveld, og det ble morgen, tredje dag. Der kan du se fra kvelden til kvelden. Nå går vi til 2. Mosebok, kapittel 12, vers 6, snakker om Pesach, påske. Og det står: Der skal ta vare på deg til den 14. dagen i denne måneden. Og i skamringen skal hele forsamlingen av Israels menighet slakte det mellom de to kveldene. I 3. Mosebok, Vayikra 7:3, Yahweh kaller Mose for å si alle ting som han ønsket å si til levitene. Vi konverterer ikke folk til jødedommen, og sabbaten er ikke en jødisk vane. Det er et bud fra den evigvarende far. Kapittel 7:3 av 3. Mosebok. Tal til israelitene, benet Israel, og si til den: Dette er Yahweh høytider, mine fatsate tider.
da där skall kalle in till helige samlingen. Jag vill säga, här är där hans högtider och icke Israel högtider. Och i vers 3 står, i 6 dagar kan det arbetas, men den 7:e dagen skall vara sabbat. Da, för juda och Israel hus, selon det är delt, må vi hålla sabbaten. Kristendomen undervisade att apostlarna undervisade icke Toran. Fail tolket som lov. Tehillim 19, salmenes bok, säger att Tora är sötare än honing. Därför Tora är icke sur. Tora är söt och underbart. I 3 Mosebok, kapitel 23, vers 6, står. Och den 15:e dagen i samma månaden är den di usirene bros hojtid för Yahweh, Hamatsa. I 7 dagar skall dere spise usiret bro, den hojtiden finner du i Torahen i den gamle pakt. No, vad underviste Saul? Han underviste Torah. Vi skall bevisa med Tanakh, med Bibeln, att Saul underviste den hojtiden till korinterne. Korinterne för guden mange forselje, demoner. De hade mange guder. I 1 brev till korinterne, kapitel 5, vers 7-8, står. Rens ut den gamle sur dig, så dere kan vara ny dig. Där är ju usyret brö, för bort påskelam är slaktet, Moshiach. Så la oss hålla hojtid, Pesach. Joshua, icke med gammel, sur dig av ondskap och sin. Med renhetens och sannheten usyrende brö, Hamatsa. Och si att Saul underviste icke om den hojtiden är lögn. Vi skall feira den hojtiden med danse och glädje. Det är Satans lögn och si apostlarna underviste icke om den hojtiden, Pesach. I apostlarna gärningar kapitel 24, vers 14 står. Med en din tillstår jag dyrker fädrenes Jahwe, be och följer vägen som han snackar om Abraham, Isak och Jakob. De kallar en säklare, för jag tror allt som det är skrevet i loven, Tora och profeterna. Var gång att du ser loven, den tolker Tora, icke loven. Den varsen är väldigt viktig, det stöter sannheten som är Yahweh, selom han icke tränger stöte. I Matiyahu, Matteus, kapitel 5, vers 17 står. Du rike att jag har kommit för att upphäva Tora, eller profeterna. Jag har icke kommit för att upphäva, men för att uppfylla. Därför Yahshua Hamasia, Adon, Herre och frälsaren, kom icke för att upphäva Tora eller profeterna. Vi kan icke se att Tora är upphävet, för det är Elohim själv som säger det. I kapitel 25, vers 8, står. Men Saul försvarte sig och sa, jag har icke förbrutit mig, varken mot Jödens Tora, mot templet eller mot kejsaren. Här kan du se att Saul följde Toran trofast. I kapitel 26, vers 22, för det samma bok säger, men till denna dag har Elohim hjulpet mig, så jag har vittnet för hoj och lav, och jag har icke sagt an en de profeterna om Moses sa skulle hända. Här kan du säga att det blir nämnt Tora och profeterna. Men vad är Tora? Tora är Elohims intrycks för sitt folk. I apostlarna gärningar kapitel 28, vers 18 står. 3 dagar senare kallte han samma de ledande män bland jöderna. Då de var samlade sa han till den, brödre, Achim, jag har icke gjort någon galt mot vårt folk eller mot sikerne. Från fredene och likeväl kommer jag som fange från Jerusalem, hvor jag blev övergitt till romerne. Här kan du se 4 exempel i Bibeln, och vi kan bevisa att Saul underviste Tora. När en person ber, och du kan finna ämnen i vårt nätside, du må förstå att bara börja bönerna kan komma upp till Malchut Hashamay, till Elohims rike. Visst en person håller Tora, hans ur är icke för att krangle. Jag fortäller om mina erfaringar. När en person icke tar emot eller vill icke höra namn Joshua, då stoppar jag och snackar. För den person tar icke emot namn Joshua.
Resten kommer den person till att spite ut och den kan bara få sin egen förvandelse. I Salomons ur språk och här ska vi höra vis dina böner kommer upp eller rike till himmelen. Rahamin betyr nåde och gespot betyr nåde och men an betyr ni. Som Jasua säger att solen kommer till gue och unde och regnet kommer till gue och unde men hans nåde, Rahamin, är bara för sina barn. Benet Israel. Salomons urspråk, kapitel 28, vers 9. Når man vender øre bort och lukke och vill inte höra på Toran, blir selv bönen hans avskjellig. Här kan du se vis man lukker sina örene till Tora. Hans bön blir inte tatt emot. Den finns människor som älskar Jahwe Tora och det finns människor som inte älskar Jahwe Tora. Alltid kan vara krangling om Tora men biblike krangle för i Toran är parler. Och Jasua säger inte Jasua vill inte att vi ska kaste parlene till grisene. I vers 4 för den samma kapitel 28 står den som går bort från Toran priser den orefärdige. Den som håller Tora styr mot den. Så den som lär Tora Jahwe kommer till att spite ut. När en person kommer till Jasu Hamasia, den person slutar att vara en ordinär person. Kojin. På hebraisk, det betyder på hebraisk, och blir till Israel. I Saul brev till Efeserne kapitel 2, vers 11, säger husk att dere den gång var utan Mosia, utestäng från borgerrätten i Israel, utan del i pakterna och löfte. Pakterna är väldigt viktiga. Vi är ett folk. Det har varit förväxling och det kan du finna i pakten i audio eller video för feiltolkning för Toran i vår nettside. I kapitel 2, vers 15 till Efeserne säger han har upplevt loven med dens bud och förskrifter. Det var förskrifter från rabbinerna. Men de har icke nu att göra med Jahwe, Tora. I Saul första brev till Korinterne kapitel 12 vars du står. Dere vet att dere var hämningar, blev dere viljelöst, revet med till det stumme av gudene. När en person tar emot Jasua som herre, adon och frälse, blir han lidig i allt. Och i Johannes kapitel 14, vers 15, Johannan säger, där som dere älskar mig håller dere mina bud. När Jasua Hamasia hade en diskussion för att säga så, i Johannan kapitel 8, vers 31, Jasua sa till Jehudi, till judene som var kommit till tro på han, visst dere blir i mitt ord att dere virkelig mina discipler, talmidin. Där kan du se att man kan tro, men icke och vara lidig. Du må tro och vara lidig. En person som icke förblir Jahwe Tora är icke discipler till Jasua. Och icke kan vara frälst. Så enkel är det. I vers 32. Där ska dere känna sanheten och sanheten ska göra dere fri. Vilken sanhet? Tora. Och sanheten ska göra dere fri. Disse versen i Pasukin har blivit läst väldigt mycket och det har blivit feiltolket. Har snackat om att vi följer bara han och icke Romas doktriner. Följer efter han. Många har spurt mig om sharing på nätet. Visst det är upphävet eller icke. Jag snackar icke om det fysiska om sharing. Mila. I andra Mosebok kapitel 12, vers 48 säger om inflytaren som bor hos dig vill hålla pesach för Elohim. Skall alla män hos han omskäres. Där kan vara med och hålla höjtiden. Han ska vara som en som är född i landet och för inflytaren som bor hos dere. Fysiska omsäring har icke blivit upphävet. Det är Jahwes tempel för sitt folk, för benet Israel. Omsäring är en pakt som Jahwe gör med Abraham. Och det är en evig pakt. Och det kan du finna i förskrifterna som det finns i 52 språk. Det är bara en Tora för alla. Det finns icke en Tora för kristene och en Tora för judene. I fjärde Mosebok kapitel 15, vers 16, säger
Samme danach og samme rett skal gjelde for dere og for innflytende som hørte til hos dere. Saul sier dere ikke mer innflytende, dere medborgere. Da blir mer ansvar for en medborger. I Ezekiel kapittel 44, og der Yahweh sint, han kan bli sint, men det hellige sinna, kados. I vers 6-9 står, du skal si til den trasje Israel hus, så sier Yahweh, nå nok av den avskjellige handlingen deres Israel hus. Dere lot fremmene hos korne, på både hjerte og lem. Komme inn og være i min helligdom, slik vanhellighet dere mitt hus mens bar fram for meg mat, fett og blod. Dere brøt min pakt med alt de avskjellige. Dere tok dere ikke av tjeneste med mine hellige ting, men satte andre til å gjøre tjeneste i helligdommen i stedet for dere. Så sier Elohim, ingen fremmede uomskåret på hjerte og lem får komme inn i min helligdom, ingen av dem fremmede som bor blant israelitene. Her kan du se at folk vil ikke forandre seg, og vil fortsette med sine dårlige handlinger, i min synlighet i løgner, og de sier at de messianske. De ikke messianske, og de kan, det kan du finne i det samme nettside gosoipass.mx. Hvem en ekte messiansk troende? Vel, messianisme ikke for feie, bare for modige. Ezekiel kapittel 44, vers 6, sier, du skal si til det trasje, vi må ikke være trasje, nå nok, at det avskjellig, sier Elohim, fordi Juda hus blir omsæret, fordi de elsker den evigvarende Elohim, selv om de ikke kjenner Yahshua, men mange har tatt imot Yahshua som Mosia. Ingen kan annullere Yahwehs pakter. En person som ikke holder bra Torah må være forsiktig. I vers 9 av Ezekiel finnes en profeti for den kommende millennium med Yahshua. Det betyr at den fysiske omskjæring og hjertets omskjæring kan ikke bli fjernet. For hvis du tilføyer eller fjerner, da blir du forvannet, som sier Tanakh. For å oppsummere med alt som vi ser, som foregår i dag, at vi lever i endetider. Bli forelsket i Torah, og ut fra alt som gjelder Roma, fordi mange kommer til å dø uten frelse i den store trengsel som kommer.